Hei alle sammen, dette Joakim, og i dag så skal vi snakke om fremtiden, om YouTube. Hvis du lurer på hva jeg mener med det, så mener jeg, skal jeg ha et liv med YouTube, eller skal jeg ikke ha liv med YouTube? Ja, eller mener jeg, skal jeg ha karriere som YouTube, eller skal jeg, ja, du skjønner, men skal jeg fortsette å lage YouTube-videoer eller ikke? Det er det jeg skal snakke om. Det kan jeg noen tro at jeg kommer til å slutte med YouTube nå, eller snart. Nei, det kan skje ikke. På grunn av en ting, jeg blir aldri lei av YouTube. Men selvfølgelig kommer jeg sikkert lage YouTube-videoer av og til nå. Men i fremtiden så kommer jeg til å bli mer aktiv og lage videoer. Men ikke nå, for grunn av vi har jeg er ikke helt klar på YouTube enda. Hvis du lurer på hva jeg mener med det, får vi se i fremtiden hva jeg mener med det. Jeg kan ikke fortelle alt sammen nå, for grunn av jeg vet ikke hvordan jeg skal fortelle. Det er om dette her er blablabla. Men jeg kan fortelle om hva som skjer i fremtiden, kanskje. Jeg kan fortelle om hva som skjer i fremtiden. Og hva som er nytt, så hva noen bør skje på YouTube. Hva er nytt, for eksempel, ikke bakgrunn, men ny ting. Vi har ikke så mye tid nå til å lage YouTube-videoer, som jeg pleier å gjøre. Så i fremtiden, da sånne YouTube-videoer blir mer humor. Mer humor, sånn generasjonssett humor, egentlig. Bedre redigering, bedre kvalitet, bedre resolution, som jeg sier. Det blir bedre i alt. Jeg kommer til å ta mye mer seriøst. Nå tar jeg ikke så seriøst. Som du ser, jeg veldig gjerne ser videoen nå, fordi det er sånn der så mye noise. Jeg vet ikke det er. Jeg tror ikke det skjønner hva noise betyr. Men noise, tror jeg kanskje det tror. Nei, er det for mye lyd? Nei, det er ikke det, men vi ser prikkene rundt videoen da, som er sånn der også kalles noe annet også. Jeg husker ikke. Om du kjøper ny utstyr og gjør bedre i bakgrunnen, jeg kommer til å kjøpe bokser. Nå har jeg sagt det flere ganger, men nå seriøst, jeg kjøper faktisk softbox. Jeg vet ikke når det kan bli dette året her, eller kan det bli neste år, eller det vet jeg ikke. Men når jeg flytter ut, så skal jeg begynne YouTube en gang og bli mer aktiv, skikkelig aktiv. Jeg kommer til å lage kanskje video hver eneste dag eller andre hver dag. Det får vi se. Jeg drar. Så jeg vil gjerne takke dere at dere ser på videoene mine, like videoen. Ja, snakkes vi neste gang, alle sammen. Vi ses i neste episode, egentlig. Eller neste episode, video. Og hvis dere likte å se videoen, hvis dere likte å se dette her, så er det bare å like. Og hvis dere vil vite mer content, alt slitt, alt det shit og cool fit, jeg kan ikke slutte å si det. Hvis dere er nysgjerrig på ny YouTube-videoen, så er det bare å se videoene mine. Og hvis det er virkelig en kjempe enjoyment å se, så er det bare å subscribe.